Hejsan, välkommen tillbaka till Sätt på smaken. Idag så har det varit 10 kronors marked på Spar. 10 kronors marked på Spar. Så då tog jag turen inom att handla lite forskjellig. Ymse matvaror kan du säga. Och konceptet här nu idag är att se om vi blir mätt för en hundrings på 10 kronors marked till Spar. Vi fick för 100 kronor 4 pölsebröd, 4 grillpölser, en kyllingsbolle, en pakke mellanbar, pizzabagetta, 6 ägg, en pakke Oreo Chex, en Twix, en pakke pomfri och 2 chokladpuddingar. Nu är det på tide att laga det grejen här och så får vi se om vi klarar att äta upp allt. Let's go! Let there be grillings. Okay. 6 ägg. Det här är ett måltid. Vi har pizzabagetta, pölsebröd, en skål pomfri, 6 hardkokta ägg, hoppas jag, och assorterat dessert. Och som med alla måltid så börjar vi då självklart med det salta. Självklart och självklart. Vi är i alla fall här idag. För att slukka törsten så måste vi självklart ha med oss vår trofaste sammansvårdne. Vegan power! Han hör med. Skål. Gott. Till att få ner allt det här så tänker jag vi ger oss själv en timme. Vi startar timern och ser. Men för vi startar timern, i allt det jag samlar samman här så har vi så många kalorier. Jag trodde inte den här skulle bli så illa, men jag har en misstanke om att den är det likväl. Uansett, let's go. Vi börjar med pölsebröd. Sån. Så söler jag med det första jag gör, jag söler. Wow. Du kan inte äta pölsebröd utan ketchup. Den är inte med på budgetet då. Det är för så vidt inte mandelmjölk heller, men det har den aldrig varit. Skål. Det var ett gott stekt pölsebröd. Som jag har sagt tidigare, du får en del mat för en hundrings redan där. Det där är lavkalori ketchup. Må trots allt passa figuren. Är det bara mig när jag har så ketchupflaskan här? De är fulla i typ 10 minuter efter att ha köpt dig. Och så börjar det sån ljud. I swear it. Sån. Pölsebröna. Ja, god dag. Helt standardgildig grillpölse. Då tänker jag vi går för äggen. Får vi hoppas att det har blivit skickligt kokt. Ägg är ju egentligen ganska kedlig mat. Men med kaviar eller salt på dig, blir det dig. Så det är det vi prövar på idag. Vitlökssalt. Hej. Gutten klarar att koka ägg. Jag ska inte skrika för högt helt ändå, för jag glömde trots allt att sticka hål på bunnen. Så nu kan jag sprack lite. Det smakar som ett ägg. Vuxen man skräller ägg. Content. It's a ball. Ja. Jag tror inte jag kommer att gidda några 50 äggutfordring. Det har ju så rätt och slett näst ut. En packe ägg, det är fint. En grej snack. Men det blir väldigt fort lär smaken på det här. Så. Då kan vi gönna på med pizzabagettarna. Det har blivit akkurat passligt kallt att äta med fingrarna nu. Tja, vad ska jag säga? First price. First price pizza var bättre än det här.
Det er bare et slags høyder. Men det funker dritbra å steke deg i airfryeren. Det kan anbefales. For øvrig anbefaler jeg airfryer til absolutt alle jeg kjenner. Den beste kjøkkeninnretningen du trenger. Det er rettere som du ikke visste du trengte. Kanskje jeg bare skulle kjøpe 20 sånne. Jeg tror jeg hadde blitt litt kjedelig. Ser også at jeg har glemt en skje til deg her. Forberedelse har jeg aldri vært noe god til. That's never gonna change. Denne var litt bedre. Men sikkert for det ikke var eneste pepperoni på den forrige. Spyr dem litt french fries. Det er alltid nice. Ja, pomfret er alltid så tørt. Den kanelbollen her har navnet mitt på seg. Kanelbollen? Beklager, jeg er litt skadet fra forrige veke. Det var for øvrig en digg kanelbollen. Multitasking. Jeg blir litt bedre. Jeg begynner med lei pommes frites. Og jeg eter ikke så ofte heller. Det var pommes frites. Til og med en skoleboll, heter det. En skoleboll. Det er nok ikke bit-kvalitet. Men jeg har mistanke om at han går ned. Helt grei. Du skal arbeide hardt for å ødelegge gjærbakst. Nå tenker jeg vi skal prøve noe vi ikke har prøvd før. Nemlig den her sjokoladepuddingen her. Vi får ete den med gaffel, for vi har ikke noe annet. Tja, den her kan jeg styre min entusiasme over. Jeg skjønner hvorfor den er billig. Sikkert noe sånn masseprodusert skvip med fullt av e-stoffer. Det er nummer to mens vi er i gang. K-syr i sjokoladepudding. Hvem hadde trodd? Det minner meg litt om en sånn tid. Jeg hadde en sånn epoke der jeg åt sånn protein-sjokoladepudding. For jeg trodde det var kjempesunt. Hot tips. Det er ikke sunt. Kjører på med Twixen. Det er tross alt favorittsjokoladen min. Jeg får så mye tyn for at jeg ikke eter den oftere. Men den er digg. Nå så har jeg fortalt hva min favorittsjokolade er. Hva er dere? Det bør være Twix. For det er nice. Snickers tror jeg kjemper en god annen plass. Hva vi skal gå for nå da? Jeg tror vi har Oreo, jeg. It's empty. Åh! Gjett hva jeg skal gjennom. Jadda! Det er en spesiell type Oreo. Double cream. Double kålsyra. Ja, den var innenfor. Half time. Jeg tror også mett for en hundring som er bare Oreo-kjeks. Det er en dårlig idé. For det greiene her, det er søtt. Det var Oreo-kjeks også. Det er det beste til slutt da. Ha, kødda. Det greiene her. Det har jeg gjetet en gang tidligere. Og hvorfor alle dager jeg kjøpte det her? Dette skal bli utholdenhetsprøve i tygging. Hvis jeg husker riktig. Nei, vent litt nå. Det var Rema 1000 siden jeg kjøpte. Men det er vel same shit, different name. Mellommåltid. For det er viktig å ete mellommåltid, altså. Oh. Gotta keep them blood sugars up, you know. Den her er, ja, banan. En sjokolade. Det smaker så innsida en sånn her mindre banansjokolade. Om den hadde hatt konsistensen til et bildekk. Det er en
farlig hoste nå i disse koronatider. Det kan ta litt tid. Du vet aldri hvor tid du trenger en kniv. I mitt tilfelle så trengte jeg ikke en. Pro-tip. Aldri gå tom for drikke. Jeg lurer på om jeg har gjort den så seig med vilje for at det skal ta lang tid å ete det. Det verste er at jeg kunne kjøpt 10 sånne. Det hadde aldri vært godt. Og om det hadde gått så hadde det tatt 3 timer, det sverger jeg. Og så underholdt han det ikke jeg. At folk gidder å se på en voksen mann ete mellombar i 3 timer. Da kan han heller se et par Avengers-filmer. Jeg tror det har litt mer underholdningsverdi. Men ja, det har i hvert fall hittills vært et godt måltid. Jeg har ikke brukt 10 minutter på det der, eller? Jeg hadde vel Oreo-checks nå når jeg kom på 30. Passer når vi trenger litt ekstra energi mellom måltidene. Eller på tur. Jeg kan nok se nytta på det greiene der hvis du er på en lang fjellstur. Da er det sikkert godt å dra frem en sånn. Men uansett, altså, for min del så blir det her et det blir jo mellom det måltidet jeg hadde før og det jeg skal etterpå. Så sånn sett så blir det et mellommåltid. Sist, ja. Det var 10 kroners marked på Spar, og nå så er klokka med at det er på tide å reise seg, så det passer veldig bra. Men spørsmålet jeg sikkert ikke stilte innledningsvis, fordi jeg er en glømsk jækel, er: blir en mett av 10 kroners marked på Spar? 10 kroners marked på Spar. 10 kroners marked på Spar. Nei, egentlig ikke. Jeg hadde sikkert blitt det hvis jeg kjøpte 10 av de her, eller 10 pomfria, eller... Ja. Men den skal jo tross alt ha litt smaksbrytning oppi det. 4,5 kilo pomfri sier seg selv, det blir mett av. Men det var i hvert fall godt. Og masse verdi for pengene her. Absolutt anbefales. Og for å ha trykt ned på alt det der, så synes jeg at jeg fortjener en liten like på videoen. Og så må dere heller ikke glemme å abonnere på Sett på smaken. For å følge med på hva jeg kommer til å legge ut neste veke. For det vet ikke jeg selv engang. Så det blir spennende. Like spennende for dere som for meg. Det var det for denne gang, så ses vi som vanlig neste uke. Hejdå!